Mange år med ansiennitet renner ut av boligbyggelagene. Lise er et av offrene. Jeg skulle overføre ansiennitet til datteren min, 20 av mine 50 år. Resten strøyk dem. 30 år, bare borte. Ærlige mennesker mister ansiennitet fordi de vil hjelpe barn og barnebarn med bolig. Kan dette fortsette? Bor i familie. Del ansienniteten med flere uten å miste et eneste år.